Ja, jeg var her i 1981, første gangen, og det har vært flere turneringer etterpå. Det har vært en fantastisk turnering å komme til. Det var jo en drøm og en opplevelse, en lengte etter å få lov å ta del i. Andre lag for klubben hadde reist før, og nå var det vår tur, så det var fantastisk. Hvilket lag spilte du på den gangen? Da spilte jeg på Nordhordland Ballklubb, som var min moderklubb, og vi var en hel gjeng som fikk det første inntrykket egentlig av Oslo. Og det å møte mange jenter, og det å ikke minst møte mange idrettsentusiaster her på Ekebergsletta. Hvordan gikk det sportslig i turneringen? Det gikk veldig bra noen år, og så var det noen år vi ikke hadde fullt så godt lag. Men vi kom videre alle gangene. Selv den gangen var det vel bare avsluttspill, men det var kjekt, og det var kamp om plassene på laget. Hva er det som er det spesielle med Norway Cup? Norway Cup er at det samler egentlig hele fotballfamilien. Jeg vil også utvide det til idrettsfamilien i Norge. Det er et arrangement, et signalarrangement, som har en stor kraft og betydning. Også hvordan vi viser oss fram til resten av omverdenen som vi er en del av. Jeg hører rykter om en spesiell lukt. Ja, det må jeg si det at det å få smaken av Oslo, det å få oppleve Oslo som ungdom, kanskje ta T-banen for oss som kom ut fra Bergen og fikk lov å gjøre det. Og den dag i dag, når jeg går av T-banen ned på Jernbanetorget og kjenner den lukten der, så minner det meg om første turen jeg hadde i 81 når jeg var her med alle kameratene på Norway Cup. Hva betyr Norway Cup for norsk fotball? Det betyr enormt mye. Det er ikke bare for norsk fotball, men jeg vil si hele norsk samfunnsliv, så betyr det er mye. Det viste også Norway Cup i 2011 etter den tragiske terrorangrepet. Hvordan det samlet og fikk oss til å gå videre, selv om vi hadde stor sorg som vi måtte bære med oss. Og så betyr det mye. Jeg har vært her som leder også, og det sette meg på noen prøver, og det gjorde at jeg kunne bli en leder også. Når jeg leder et 16-årslag her som noen og 20-åring, og gjør en del av det. Og det viser jo den frivilligheten, det engasjementet som er ikke bare rundt Bekkelaget sportsklubb og det samarbeidende idrettslagene, men i hele Idretts-Norge. Til slutt, har du en hilsen til Norway Cup-deltakere? Da må jeg si til alle deltakere av Norway Cup, ta og gjør dette på en god måte. Spill, vær opptatt av resultatet, men etterpå, bli venner. Dette er en venneturnering. Lykke til!